så måtte vi vite om det da. Nei, ja. Ok, mandel, 500 kroner i supportershoppen. Så enkelt. Alle får julegave på vei hjem. Men det er derfor 10 stykker til som burde vært der. For at vi skal ha tilhørighet, bygge et sånt klubb, synlighet, kjekkeste plassen over. Nå må du ned hit for å få julegave da. Jeg knaller på det da. Og så nå er det 22. Det blir helt bra. Vi to lag det. Ja, ja, 22. Det ene sier mot 10 sier. Ja. Og så skryter Eller da. Hvor er Eller der, ja? Han Eller nominerte med klumpen. På sånn hederspris som Aksel har fått, og Knut Berger har fått tidligere. Så denne klubben har faktisk fått 3 sånne priser i løpet av... Det er 4. 4? Ja, for dere... Ja, ja, klubben! 4, ja. Jeg telte også pett. Åh, det var fint. Det var fint, skal jeg. Det er starten en liten klubb, altså. Det er ikke mye skal til for at du vet at det er noe. Nei, det er helt en sjelden og voldsomt og modig. Det er Jone og Marianne. Marianne er jo sekretær, eller økonomidirektøren her da. Og Jone var jo tidligere kasserer, og de to er rådet på. Det er jo de som lager årsregnskapet vårt kvart år da. Helt fantastisk. Det tror jeg det er. Ja, det er fantastisk. Eller har gjort plutselig i mange år og sånn. Han har vært leder i 2 år på Rappen. Og spilt, og når jeg kom opp igjen i 98, så var han keeper på A-laget. Og han har vært med alle sårene. Og nå er han både på Jeske og på Valdervold. Så han er trener på G16 på Valdervold, ikke det? Eller 14. 14? Ja, blir 16 da neste år. Hvis du skal være med videre. Ja, men tenk ikke et annet år da. Og få meg grøt, og så blir du her. Så det er utrolig, ikke sant? Kjekt med sånne folk som på en måte, jeg synes det er så kjekt nå, uten å se her og slår barnehovet med vold der på ryggen, det er jo dritkjekt. Det er jo det som er samarbeid, ikke sant? Og så skal vi krangle det i 2x90, 2x45, og så kan vi sure på hvordan det er 5 minutter etterpå hvis det går dårlig. Ikke mer! Og så skal det være kjekt. Fryktelig viktig, og det er jo viktig når det er synligere. Ja, jeg må bare få si noe der, for dette, nå har jeg sett, bevis på dette sånn tyska med Alexander her, et sånt julekort som er en samling av mange hendinger i løpet av et år fra ulike aktiviteter i idrettslaget, og disse her bilder og disse her filmsnuttene og dette som blir lagt ut, det er liksom sånn historisk materiale. Det er helt fantastisk, og det er utrolig mange som jeg møter rundt omkring, selv inne i kubben, for å si det sånn, i byen, som på en måte fyller med på dette her, som egentlig ikke har noe tilhørighet til Giske, som sånn, men som har hørt om det, som spør hva tid er det Giske i LTV? Hva tid kommer noe nytt? Og ser at dere har lagt ut sånn og sånn, dere fant det mye der ute. Og det er smått og stort, men det er levende, ikke sant? Det sier at det skal være et levende idrettslag. Disse to karrene var 18 år i 65. Jeg skulle ikke ha sagt det. De startet idrettslaget. Så dette er to parallel startet. Det må skratte litt for. RS-midlene har gratis adgang på alle våre arrangement. Det er gullkortet med kaffe i vårt. Takk. Ja. Så dette er ikke for alle. Svein Arve var utvist mot Valder. Ja. Det var ikke bare han som ble til jeg jobbet. Du var ikke eneste da. Ja, det var greit. Så var det valgt totalt overlegne. Og det var øykupt også. Det var han som legger Giske hamner på siste plass. Men så et år har spilt mot Valder på Valderhold. Så holdt jeg på at dette skulle snu. Men det var den som dømte kampen var Valder. Og kampen ville nærme seg slutten, og da dømte jeg plutselig, dømte han Valderdommen straffe til Valder, for å få det til å leire av favor. Og da sa jeg til dommeren at, er dette eneste måten du klarer å få Valder til å vinne på seg? For det var ikke straffe, det var bare etter. Ut, sa han. Ut! Det eneste gangen han ble utvist. Da ble jeg utvist, ja.
Og så har jeg fått gult kort en gang. Ja, fantastisk. Jeg er spent når jeg legger rødt sted. Jeg skal supplere litt denne historien, Sven Gunnar. Sven Gunnar jobber på Kopparnes, og der jobber dommerne. Og argumentet er at på jobb er du sjef, men her er jeg sjef. Ut! Det låg litt under da. Han bostet. Fantastisk. Med så positive folk i ledelsen, at dere samlet oss noen før jul. Men det er noe ekstra i år da, siden dere blir hedret også i, på kretsnivå. Ja. Ligger ute i dag, inn og se. Så det er kjempekjekt å få være i lag med dere og skape tenk. Ja. Så alle ære til dere. Hending, hending. Dette her er hending. Ja, Knut Birger fortjener blomster i år med, for det er så kjekt å samarbeide med. Og han legger ned masse arbeid som gjør at det ser utrolig kjekt ut på banen her, og det ser ordentlig og stelt ut. Så det er en fryd å overrekke. Derfor er det også kjekt med Klumpen. Fikk denne her, og også det eneste i verden, i hvert fall i Norge, som har fått det i lag som samboer på. Kult! Det varmer mer enn aspektet, at det er så sjeldent at det er to som er enige om å drive noe kjent. Og da sier jeg takk for at dere kom, vel heim. Forsyn dere. Og så sitter jeg faktisk i den eneste klubben i Bøyes kommune som har egen fest på Hukkommunen og kanalen. Fornøyd med året, Torkil? Veldig spesielt til julaften for å åpne dette her. Det mest, går jeg mest spent. Vi står. God jul. Veldig fornøyd. Dette her er jo kjempe-kjekt å få. Så hjem og spise god... god tid.